Norges beste kommune. Det på tide å ta for seg Norges kanskje mest forhatte kommune, nemlig Drammen. Kommunevåpen. Her snakker vi kommunevåpen. Det eneste som trekker litt ned her litt kjedelige farger. 9 av 10. Hvis du vil at jeg skal sjekke ut flere kommuner, trykk på den abonneringsknappen her på YouTube, akkurat der. Turistattraksjon, spiralen. Og altså, hva kan jeg si? Utsikten på toppen var verdt den svingete turen oppover. 7 av 10. Gatekjøkken. Snappis er gatekjøkkenfavoritten. Kebaben var faktisk ganske så god, så jeg var fornøyd, ja. 8 av 10. Rådhus. Her snakker vi et vakkert, majestetisk bygg. Dette er nøyaktig hvordan et rådhus skal se ut. 10 av 10. Dette gir da Drammen kommune totalt 34 av 40 mulige poeng. Som gir sjokkerende nok førsteplass til fuckings Drammen.